Det er veldig mange som veldig svarte, og det en del komikere som kjempet om publikumsprisen. Det er 10 år på rad, vi deler ut prisen til årets kjempegøy, så det er publikum som bestemmer. Prisen årets kjempegøy 2013 går til Idar Stian Blipp! Jeg må si tusen takk til Gud, og alle som stemte meg. Takk skal du ha. Og mannegruppen også! Den andre på 2 forsøk, hva har du tenkt? Nei, jeg tenker det at vi kommer tilbake neste år da. Altså, skal man gi seg på topp, eller skal man kjøre på til det gir seg? Egentlig det spørsmålet jeg stiller meg. Er det feigt å ikke komme tilbake neste år? Liksom å beskytte tittelen sin, at ingen kan ta den fra deg? Vet ikke jeg. Jeg føler at jeg skal prøve å ta den helt til stoppa. Hva skjer med diplomen nå på vei ned igjen i bil? Du, denne her kommer jeg til å selvfølgelig med jevne mellomrom vise til min sidemann, Vidar Holmekvam. Med en gang blir litt frekk i kjeften, så kommer bare denne her opp fra siden. Neimen, hva er dette? Hvem er denne? Skal han få sitte i forsett i stedet for deg, kanskje? Kan ikke bli brukt i hvert fall. Hva er en diplom verdt hvis ikke du kan bruke den? Hva er det som skiller deg fra de andre som ikke er nådd opp? Det er bare flaks, og at jeg bruker sjelløse trikk som beatboxing og dansing og blunking. Jeg bruker alle de skittende triksene. Skal du sitte her eller take away? Skal du sitte her eller take away? Come on, motherfucker! Kom igjen, tusen takk for meg! Kom igjen, tusen takk for meg! Takk for meg! Ha det bra! Stian Blipp, mine damer og herrer!